Oh shit, halla. Jeg er Amara. I dag er det Findings, og vi skal henge sammen hele dagen, baby. Let's get it. I just talked with my manager, man. Yeah. Okay. Husker du de pleide å knekke voi, bror? Se på meg i speilet, jævlig dritstor. Det er drip check. Fucking pants. Check the fucking drip. You know the fucking vibes. Custom boys. Vi så andre gang i friends. Tilfeldigvis i byen din i dag spiller show, er du king? Dum bukse! Ja, det var syk faktisk. Kom inn. Halla, Brenzen. Ja. Går det bra? Vi må kjøre til Sanktsalen først. Sanktsalen. Jeg skal hente det jævla trommesettet om et kvarter. Ja. Kan du kjøre, Martin? Ja. Har du lappet med deg? Det har ikke noe å si. Nei. Det er litt sånn religiøs. Ja, det er ikke noe. Er det de her, liksom? Gå inn her da, først, ja. Og så... Det var jævlig dumt. Ja, det var jævlig. Den passet bra, sånn baggy stil, liksom. Hør på hvordan vi er, da. Ikke rett. Med det der, det er jævlig lettest, da, egentlig, hvis det går. Det er jævlig lettest. Du, er den? Jeg følte den er jævlig. Ditto. Skal åpne fast klesbutikken nå ganske snart, så det er bare å kjøre på Bogstadveien. Get ready. Det er bare å komme inn nå. Bogstadveien caked, ass. Helt ærlig. God damn. Legend. Veldig, veldig bra. Jeg gleder meg veldig mye. Det er det. Amara, hva faen? Jeg er hjemme! Bounce! Så jævlig syke de sniksa der, bro. Det er jævlig korte ben. Lydsjekk ting. Det er jævlig viktig for meg at alt er veldig på stell før vi begynner. Syng ganske nærme mikken nå. Det er nesten som vi ikke får ha det på oss. Findings, jeg har gitt av for mange sjanser. Det er når du stanser. I dag har jeg med meg Elias Stafjord. Broren min. Norges råste trommis. Hva skal du sørge for at showet i dag blir bra, Adrian? Folkene som er på festival i dag kommer til å sørge for at dette blir kjempegøy. Elias Stafjord på trommet kommer til å sørge for at det blir kjempegøy. Og your boy is gonna make sure that we have a good time. What's up? Går det bra? Yeah, woo! Nå er vi faktisk hjemme. Jeg merket en sånn scene som svært. Jeg løp alt for langt unna mikken, og så kom hukket, så kom jeg på at jeg måtte løse den andre mikken, og så på en måte løp og bare, åh, jeg tar det! Nå er klokken 15.03, og jeg går på om... Jeg kan ikke matte, altså, men veldig snart. Jeg kan rappe, jeg. Det er det jeg kan.
We did it, my guys. Åh, oh, fuck. My guy right here, we did it. Det er jævlig kul når sånn folk kommer og bare, hei, hadde ikke det. Ja, det er så jævlig mange kjempe på det. Det sykeste var å bare stå der, ass. Det var helt sykt. Jeg trippet helt over at jeg så meg selv i den monitoren på venstre side. Ja, det er stopp smoket cigarette, bro. Jesus. Hør på stemmen min nå, liksom. Det herdet, mann. Det var chilleren at jeg hadde playback på referenget på sjakkmat, for da kunne jeg puste litt, ass. Det var dritsmak. Jeg så du sto der, du bare, hvorfor jeg var fann, ass, jeg var fann. Jeg bare, god damn, give that boy some water real quick. Åh, shit, ass. Ok, fu, bro. Yes. Broren min, rap game. Oh, sorry, jeg skulle gjøre sånn her, bro. Nei, broren min. Vokste opp med å høre på han karen her. Er det noe du vil si til folket? Nei, bare litt musikken min. En dag jeg kommer opp. Ferdig. Jeg skal klatre opp. Ferdig, bro. Vi snakkes, du. Vi ses. Peace. That's right. Little goldfish, Fidinho. Bro, vi tar ikke bare litt innlegg her, bro. Det var jævlig kult med trommer, altså. Ja, vi har ikke tomklær, eller? Nei, det har vi. Skal jeg gå og hente et, eller? Ja, jeg vet ikke. Jeg føler meg så svett, liksom. Hvordan var det å spille i dag? Det var utrolig gøy. Og jeg som er fra Bislett, og vokste opp her hele livet mitt, synes det var utrolig spennende å være her i dag, altså. Hva er ambisjonene dine videre, veien videre? Lage masse musikk, men også spille masse shows. Håpe på litt forskjellige ting, kanskje Stavern. Så det er egentlig bare det, ass. Kanskje bare, er du en festival, hit meg opp, hit your boy opp, det blir kjempebra. Hør på stemmen min, jeg gir alt, kom igjen, let's go, let's do this, I'm out. Alle stod og sang, og det var jævlig, det var en tid fin. Nå skal vi chille ut og sånn, og så skal vi spille på Bullman i kveld. Eller hva tenker du på? Sett alt. Jeg bare hørte dere få komme til det. Det er sykt takk til det, liksom. This is my fucking mom, man. This is the champ, bro. Oh, I love you, moms. Man, get your moms like this, man. What the fuck? Bare send det til Troms med en gang. Bro, som faen, ass. Har vi pratet med Kiss med Grønne? Ja, det er man. Han høye. Nei, vi må få boka til Troms, ja. Jeg spilte, jeg var faktisk i... Ja, kanskje vi... Kom på boka, du var på driv. Jeg må ta masse. Fotograf, bro. Deltid, bro. En ting jeg vil si. This fucking guy right here made it possible for a nigga. Let's go. Fuck vel. Ja, du kan blande på noe der. Her er det bare love som må komme igjen. Yeah. Jeg liker crewen min, jeg er Yme, bro. Hei, hei. Jeg heter Adrian og Mara. Jeg har spilt show i dag. Nå skal jeg spille et nytt show. Body lotion, det er så viktig. Hvis du ikke bruker det, selv om du er white, liksom, bro. I don't know what you're doing, bro. For alle mine brødre. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier det på den måten. Jeg har masse hvite brødre også. Men for alle mine niggas med dreadlocks. Naughty boy, bro. Get it right. Citrus. Kom da, la oss spille show. Har du nå? Kommer nå! Hvorfor gjorde du ikke da? Hore, hardest in the city. Jeg er hottest i min city. Ja, siden du har øvd. Det funker dårlig. Det funker dårlig på etter tiden. Ja, vi tar hele den. Hei, hei! Hallo! Hallo! Hvor skal vi koble den da? Hvordan koblet dere? Bare, dere må forklare dem hvordan dere... Kvala, du må forklare dem hvordan dere gjorde det på nå. Det var min nice. Faen, dette her har vært en lang dag, ass. Jeg skal gi deg en kjapp update nå, bro. Jeg var på Sest Labab. En time på å lage en kebab. I don't know, bro. Jeg vet ikke hva jeg synes om sånn high-end kebab, ass, bro. Det er sånn.
Det sånn, i Oslo så det bare, det bare drittkebab og high-end kebab som drittkebab. Men du vet, jeg fortsatt spiser kebab, bror. What's up? Konsert? Veldig klar for konsert. Jævlig dårlig stemmen, så vi får se hvordan det går, ass. Men we gonna kill it anyway. Hvordan har det egentlig vært etter det begynner? Det har vært utrolig, utrolig bra, ass. Jeg har fått tullet ut med de gutta her, og... Jeg har fått lov til å gjøre det jeg hadde lyst til å gjøre helt siden jeg var kid, bro. Og det er... Det er i seg selv bare en fucking blessing, bro. Vi er blessed. Så nå skal vi bare kose oss videre. Så snakkes vi etterpå. Du er fin. Jeg har flux. Putter ris rundt din hals. Som jeg skal. Holder hodet kaldt. Men som alt annet går det sikkert galt. Leter etter lyd, det så heavy vind. Leter etter løv, her vet det ikke finnes. Jeg på feil sted, jeg finnes ingenting. Så jeg bare kaster bort all tiden min. Og jeg kjenner natten ta over, og kroppen min er vill. Så jeg befinner meg en shari, og går inn for the kill nå. Ferdig for i dag. Amara checking out. Tusen fucking takk for meg i Øltem. Jeg elsker dere. Du er fin. Jeg har flux. Putter ris rundt din hals. Som jeg skal. Holder hodet kaldt. Men som alt annet går det sikkert galt. Leter etter lyd, det så heavy vind. Leter etter løv, her vet det ikke finnes.